Jeg har levd et liv som i luksusfellen. Jeg har brukt alt for mye i alt for lang tid. Da snakker jeg ikke penger, men jeg snakker energi. Nå er det payback time. Jeg må betale tilbake med renter. Bekhterevs, det er en reumatisk sykdom som gjør deg stiv i ryggen. Smertene de blir verre om natta, og så blir de bedre når du beveger deg. I 20-årene så var jeg veldig glad i å drive med aktivitet. Drev med snowboard, klatring, mye seiling. Når jeg begynte å få vondt i ryggen, så tenkte jeg at da er det bare å trene mer. Så det gjorde jeg, uten at smertene ga seg. Endte jo da en del år etter med at kroppen rett og slett ikke orket mer. Så hadde maksa gjelden. Når jeg er på det verste, så minner det om en skikkelig influensa. Da fungerer ikke kroppen. Jeg er sengeliggende, klarer ikke annet enn å hvile. Og dette kan vare i dagevis. Det å få Bekhterevs-diagnosen hadde utrolig betydning for meg. Da falt egentlig alle brikkene på plass, alle de tingene jeg hadde slitt med. Så det å få diagnosen gjorde også at jeg endelig kunne begynne å jobbe målrettet for å bli så bra som jeg kan bli. Veldig stor variasjon i formen min. Noen dager så er jeg i toppform og kan gjøre nett hva jeg vil. Andre dager er jeg så dårlig at jeg knapt klarer å åpne husdøren. Målet er å få nedbetalt rentene og lære seg å leve med den energiinntekten som jeg egentlig har. Hvis du har ryggsmerter som ikke går vekk, så vil jeg anbefale å ta kontakt med lege så fort som mulig. Sånn at du kan begynne veien mot bedre helse umiddelbart, og ikke kaste bort tid og prøve å synse.